Den første slotten jeg skal spille i kveld, den er så gammel at det bare er så vidt det er liv i han. Han heter Huldrerova. Det var en gang en hulder. Hun hadde mist rova si og gikk rundt og lette og lette. Så kom hun til en støl, og der var ingen hjemme, og så så hun at rova hekk på stølsveggen. Så tek hun rova og dypper hun i en mysestamp og setter hun på at. En hører i slotten skjelleg hvordan rova grør ihop at. Og hvordan mjølka surner i stampen. Og det lyder godt etter godt folk. Den neste slotten jeg skal spille i kveld. Det var en mann, han satt i fengsel. Han hadde tekket liv og satt på vatten og brød og ventet på domen. En hører i slotten hvordan det surkler i vassdampen når han drikker det kalde vatten. Hvordan det gnikser og gneg under tennene på han når han eter det harde brød. Hvordan det rassler i nykkelhanken til fangevaktaren. Og hvordan det river og sliter i samvete med han sitter og venter på domen. Må jeg lya godt etter godt folk? Ja, takk for i kveld.